Halla folkens, navnet Tommyboy og velkommen til Firewatch. Dette et spill jeg livestreamet litt i går, men jeg likte ikke kvaliteten på den livestreamen, så jeg valgte å slette den fra kanalen. Men jeg skal da lage et playthrough av det spillet her da. Og dette da første delen. Hvis vi klarer å få... det har vært kult hvis vi klarer å få 10 likes på den videoen her, på den første delen av Firewatch. Hvis vi kan få til det, så hadde det vært veldig nice. La oss bare hoppe rett inn i det nå, for da har ikke jeg lyst til å bable for mye. Men dette spillet her, det ser så fantastisk ut. Det er helt utrolig. Grafikken på det helt nydelig. Og det virker som det litt sånn kraftig. Det spiller litt mer på historie da, enn gameplay. Gameplay liksom ordentlig også, altså, men det liksom... Storyen tror jeg kommer til å bli veldig bra. Det virker i hvert fall veldig bra så langt jeg spilte i går da. Så la oss bare starte en ny game. Let's motherfucking do it! Campo Santo presents in cooperation with Panic Inc. Boulder, Colorado, 1975. You see Julia. She's about your age, late 20s, laughing, well-dressed professors and grad students from nearby CU Boulder. You, Henry, are out drinking with your pals. You approach her. You are drunk. So what's your, major? You're pretty. Hva faen skal vi svare da? Vi tar det. You're pretty, she says coolly. You're not. You're a future hangover. What? You reply, confused. Someone should buy you a cheeseburger, she says. She flags down a waiter and 1 week later you are Julias boyfriend. Jævlig fort det går, altså. Tykker ikke så alle dater hadde gått sånn. Bam, bam. Ok, her har vi bilen vår, ja. Skal vi se. Jeg bare sjekke om det ikke noe annet her, liksom. Som jeg kan plukke opp. Nei, tror ikke det. Let's just get in our truck. You date for over a year. She drives you absolutely nuts. It's great. You move in, you share an apartment near the school with a view of the mountains. You two drink beers out on the deck. You drink beer just about anywhere. Life is good. Life's good. Julia wants to get a dog. There's a scruffy, undersized beagle. Julia is in love. She wants to bring it with her to class. There's also an intimidating but gentle-eyed German shepherd. Nothing bad could happen to Julia while walking this dog. It's badass. Ok, så vi kan enten velge å skaffe en beagle, som da kommer til å bli kalt Bucket, eller vi kan da adoptere en shepherd, som kommer til å hete Mayhem. Beagle veldig søte bikkjer, og sjefer liksom... Jeg tenkte det hadde vært veldig kult hvis jeg kunne hatt med liksom den German Shepherden på jobb som når jeg Firewatch da. Det hadde vært veldig kult. Men jeg tror ikke vi kan gjøre det, men vi tar og svarer det. German Shepherd. Mayhem's an excellent dog. He loves wrestling with you in the park and goes with Julia on her runs. Even though he's good... No, nei, var det jeg surra. Even though he's too big to bring to school, Julia loves him all the time. All the same. Wow, sorry. Mayhem is a friend, child, and pet, all rolled into one. 1979, you talk out on the deck. It's summer, 9:30 p.m., and the heat still radiates off the high desert. What do you think about kids? She asks. Kids? They're not very smart, or good at much. I'm saying if you and I have some. A couple little idiots. That would be pretty good one day, why rush? Jeg vet ikke hvor gamle vi på det tidspunktet her. Men, vet du hva? Jeg tror vi skal, ja. La oss gjøre det. In that case, we should probably get married. Yeah, I would like that, you say. These kids are going to be screwed up enough.
It's probably for the best that their parents are hitched. You say she's absolutely right. Ok. Bare se på det her, folkens. Musikken og alt er bare så... Jeg digger hvordan det ser ut. Jeg tror faktisk jeg så noe av det spillet her på... Om det enten var E3, eller om det var... Det var en eller annen pressekonferanse, i hvert fall spillpressekonferanse. Og da, det virket ikke så interessant der og da, men jeg har sett liksom... Hørte at det spillet her skulle være litt bra da, og så jeg det var en som spilte litt av det, og jeg tenkte bare, det her må jeg spille. Do not forget to check in. No fireworks. Learn to live with bears. Ok, jeg kan ikke plukke det kartet der? Nei, ok. Da går vi bare ned over stien her da. "1980. It's a Saturday night and Julia is 4 hours late. She doesn't call. You're worried and getting angrier by the minute. She walks in after you've gone to bed. She's not quite drunk, but she's clearly been having a fun time. You fight when she gets between the sheets. You get mad, you ignore her." Må ikke overse at du kommer liksom hjem drita og... Det kan... Tenk hvis du er ute og har seg med en annen fyr da, det er jo ikke... Det er det verste scenarioet da, men jeg tror ikke det er noe vi skal bare overse. You call her an inconsiderate asshole. Ok, det var litt vel drøyt da. She tells you to fuck off. She tells you to go fuck yourself and to not be such a baby. You call her selfish. She knows you mean it and it hurts her feelings. Aw. 1981. Julia still likes to draw. She draws plans from her research. She draws all the places you go. She draws you. You pose and flex like He-Man. You frolic like a Victoria's Secret model. Nei, fuck det. He-Man. Er ikke det han med den jævla svære sverda som bare... Som, ja, jeg tror det er han. Selvfølgelig skal vi ta He-Man. You look awesome. Yeah! I look awesome. All the time, man. Bare, se. Det her var første gangen jeg la merke til hvor nydelig det spillet her er. Bare se på det her. Fy fader, altså. Jeg har visst hørt at et spill som heter Journey også skal være veldig pent. Det har jeg faktisk aldri spilt. Men det her ser jo bare helt... Vet du, får vi se sola der, vet du. Se på det der, da. Fy fader. Ja, fortsetter vi nedover stien her, da. Og her står det Two Forks, Fire Lookout. 8 miles still, ja. Damn. Og nå bruker jeg en kontroller, da, så det kommer til å stå ting som er på for keyboard, men jeg bruker jo kontroll, så jeg må jo bare finne ut. Hvis det er noen kontroll jeg ikke husker, så må jeg bare klare å finne ut på kontrollen. During the summers, you and Julia enjoy walking mayhem at night. There's a festival in town. It brings in folks from faraway places. One of them tries to mug you with a knife. Ooh. Mayhem runs away. May my boo fuck the dog. Julia yells. She gets flustered and has trouble speaking when she is stressed. You confront the attacker. You scare him away, eller you beat his goddamn face in. Han har en kniv. Nei, jeg vet hva, jeg skremmer han ikke. You reach into your pocket like you've got a gun and threaten to kill him. You manage to scare all three of you. He runs away. Ja, ok, det var litt vel... Det hadde vært veldig risky. Tenk hvis han ikke hadde brydd seg i det hele tatt. Han bare stabba... Ja. Akkurat det var ikke det smarteste han kunne gjøre i det scenarioet der, men... Ok. Julia asks to take a different path from that day forward. You say okay. You don't want to go that way either. From then on, you walk by the river. Ja, jeg tror det er helt lurt. Vi bare gå i en park, eller var det ikke det? Nei, hvor var det vi gikk? Ja. 1984 plans to have kids get waylaid by work. Julia gets offered a job at Yale. Yale is a Connecticut, 2,000 miles away. It's a great job, associate department chair. She wants to move. You absolutely do not.
Convince her not to take the job. Agree if she commutes back and forth. Yale jo et veldig bra jobb da. Eller et veldig bra sted. For jobb på Yale jo ikke dårlig det, men... hva skal vi svare der da? Enten at du skal ta jobben, eller ikke ta jobben, eller om du skal... Hvis du går bare frem og tilbake, at jeg til slutt gir meg da. Jeg vet ikke, ass. Vet du hva, la oss prøve å overbevise henne om å ikke gjøre det. You tell her that this means you two won't have a family. She says that's bullshit. She's totally right. She asks if her taking the job means you won't come with her. You say yes. Again, bullshit. But she decides not to take it. Okay. Hun valgte da til slutt å ikke ta han da. 1985, Julia is asked to leave Boulder on paid leave after having an episode. She lost it on a colleague for borrowing books that were important to her research. She didn't remember she had happily loaned them to him just 2 days prior. Oh shit. She was found crying in the stairwell. You say that maybe you guys should talk to someone about it. You make macaroni and drink wine and try to forget about it. Just forget about it. Nei, det der må vi... Det der må vi... Ja, det der må vi snakke med noen om, altså. Det kan være noe, ja. After seeing multiple doctors and having many tests, they are worried that Julia might be suffering from early onset dementia. She is 41. You both decide to keep it a secret for now. Det trist, altså. Jeg vet ikke, jeg hadde en i familien som hadde det. Eller, jeg vet ikke om jeg hadde akkurat det, men det var liksom... Jeg husker ikke veldig ting der og da. Det var liksom... Husker noe den ene dagen, og så neste dagen så hadde du glemt det, liksom. Det var... Så det akkurat det veldig trist. Så jeg vet hvordan de føler det. Men da, her sitter jeg og camper, ja. Det koselig det. Det ser bare helt nydelig. Jeg kommer til å si det mange ganger i det playthrough her, folkens, så det får du bare tåle. For det spillet her, det ser så fantastisk ut. Det helt utrolig. Men kan jeg plukke den opp her, eller? Jeg kan plukke opp den, ja. Jeg får opp da på å kikke rundt meg på de nydelige omgivelsene, liksom. Ok. Så der har vi... Der har vi han, vet du. Der poserer han som He-Man. Mayhem is getting older. He's got silver hair down his back and slows down at night. You and Julia walk him to the bar to see your friends, and it feels like nothing has changed. Julia goes back to the university. 1987. Julia's affliction gets worse. She can't remember things in class. Her research is in shambles. She drives her car to the next town over. For no particular reason. It has to be brought home by the police. She is devastated. She's sent home on permanent medical leave. Shit. Some days you get the Julia who calls you a dope and your unborn children little idiots. Other days you get a stranger. Det så trist det der, altså. She pulls you into bed to make love. After 5 minutes she goes into a panic, believing her dad is at the door. You tell her family, they are crushed and begin to make trips to and from their home in Australia to visit her. For a while, your friends come by with little things to brighten the day. She gets worse. Det må være så forferdelig å oppleve det der, altså. 1988, you spend your days following Julia around the house. You count the seconds between the 2 weekly visits from Daniel, the nurse. He suggests that Julia could live somewhere else, somewhere with 24-hour care, a home. It sits with you for a couple of months. You decide to move her into a full-time care facility. You are determined to take care of her by yourself. Nei, ja, altså, full-time care facility, det liksom, det virker som det sånn sykehjem eller sånn, ja, det virker som det noe sånt nå, og jeg, you are determined to take care of her by yourself. Det nok veldig, jeg
det veldig vanskelig for han jeg spiller som, altså Henry, men jeg tror du hadde satt veldig pris på at du hadde prøvd I hvert fall. Og hvis ikke det funker med at Henry prøver å ta vare på henne, så må vi kanskje gå for det, men hvis jeg kan det, så vil jeg prøve å hjelpe henne I hvert fall. Da vil jeg I hvert fall prøve. Men folkens, jeg tror det her en grei første del. Hvis dere likte denne videoen og gleder dere til å se mer av meg spille Firewatch, så legg igjen en like på denne videoen. Som sagt, det har vært veldig kult hvis vi klarer å få 10 likes på den første delen. Legg igjen en kommentar også om dere gleder dere til å se mer, og hva dere synes om playthrough så langt. Ja. Og abonner hvis dere har lyst til å se mer av meg hver eneste dag. Så kan dere abonnere. Ja, nå bare sører jeg. Jeg vet ikke hva jeg sier noen gang. Vi prates I neste video, folkens. Ha det bra.